Velkommen til Kunstig kunst. Mitt navn er Steinar Jeps. Jeg er musiker og musikklærer, og i denne podcasten skal jeg intervjue gjester om kreativitet og teknologi. Og velkommen skal det være. Vi har med oss Andreas Røshol, som er studieprogramleder for elektronisk musikk bachelor og spesialiseringsansvarlig for elektronisk musikk på master på Institutt for rytmisk musikk ved Universitetet i Agder. Du er jo også musikkprodusent og vokalist under artistnavnet AWR og PhD-kandidat. Yes, samme også. Ja. Og vi skal jo diskutere litt om kunstig intelligens, eller AI-teknologi, og dets påvirkning på musikkfeltet. Og jeg er jo særlig interessert i hva du tenker om det da. Og omverdenen er jo også til dels interessert i hva Institutt for rytmisk musikk tenker om denne teknologien. Så det vi skal prøve å finne ut av litt i dag da, med deg som representant. Ja. Så mitt første spørsmål er jo, på hvilken måte påvirker AI musikerrollen i dag og den nærmeste fremtiden, tror du? Ja, det er jo et veldig stort spørsmål, og musikere innebærer jo veldig mye forskjellig. Men jeg tenker, det første jeg tenker på når du sier det, er jo tilbake til på en måte vanlig, hvis vi fokuserer på en måte musikkproduksjon da, og hvis vi tar musikeren som på en måte musikkprodusent, og musikeren i studio, og på en måte låtskriveren i studio, og artisten i studio, det perspektivet, så begynte jo man allerede på midten av 80-tallet egentlig å ha musikkteknologi som kunne presentere ideer til brukerne. Han som heter Richard Burgess, som har skrevet en bok som heter The Art of Record Production, han kommenterer også det at på midten av 80-tallet så begynte det å være slik at man litt større at den evalueringen av hva maskinen presenterer er viktig. Og det er jo, har jo på en måte utviklet seg mye, mye mer da, og nå på en måte i den virkeligheten vi har nå, da, hvis vi spoler tilbake 3-4 år, på en måte før ChatGPT-ens inntog, i hvert fall så markant da, så finnes det veldig mange plattformer som kan presentere på en måte ulike musikalske fragmenter som man kan sette sammen da, for eksempel Splice er jo et godt eksempel, men før på en måte Splice, som er Splice er jo på en måte en slags Spotify for samples egentlig, der man kan veldig enkelt søke opp ulike utsnitt i forhold til tempo, i forhold til sjanger. Ja, så det er jo en, så der det var en veldig fin mulighet for å kunne velge det som også Richard Burgess snakket om, som begynte å skje på 80-tallet, enda mer. Så egentlig ganske lenge så har det vært sånn at man kan velge å sette sammen på en måte ulike musikalske sekvenser uten nødvendigvis ha kompetansen til å generere det. Jeg har liksom lurt litt på om på en måte, musikk som et digitalt format har jo ofte vært litt sånn foran, det har jeg tenkt da. Fordi at det er jo kun noe i de siste, vil jeg anta, fall utenfor det jeg kjenner til, at man har begynt å kunne gjøre det samme med bilder. Så kan du si at man kan generere bilder fullstendig. Og det kan man også gjøre med på en måte med også musikk, som vi sikkert skal snakke om. Men før AI-en kom inn, så kunne man liksom ikke sette sammen masse sekvenser ganske enkelt og dannet et fullverdig bilde da. Så i den forstand så på en måte i hvert fall innenfor musikkproduksjon så har musikk, har jeg i hvert fall tenkt på som litt foran. Så det så tenker jeg i hvert fall er et sånn interessant ting. Og så ser jeg i hvert fall jeg i undervisning for eksempel, så føler jeg i hvert fall jeg, og det kan godt være at det kommer til å forsvinne, men i hvert fall før så har det vært slik at vi kan liksom detektere litt grann når studenter har på en måte brukt sånn pre-made loops og disse type tingene, fordi at det eksisterer i en sånn veldig høy frekvens i verden allerede. Og det mener jeg også i hvert fall foreløpig, i hvert fall i tidlige versjoner og sånn, så kan man også til en viss grad liksom identifisere på en måte, i hvert fall de bildgenereringstingene på en måte, der kan man liksom til en viss grad se det, og så vil jo har jo vel allerede kommet på et tidspunkt, eller så vil det komme veldig fort, der vi ikke klarer å identifisere hva som er generert og ikke generert på en måte, både på bildefronten også på musikkfronten, hvis ikke det allerede har kommet da.
Så det er jo, men sånn hva det vil si for musikeren da, det var jo på en måte en litt sånn rotete inn i på en måte musikkproduksjonstilnærmingen, men hva vil det si liksom for den hele musikeren, så er det, det er jo kanskje litt, det er jo liksom den live-biten veldig viktig da, sant? At hva er det en maskin ikke kan gjøre på en måte, sant? Og det er fortsatt en stund til at du vil få maskiner som kan gå rundt og oppføre seg som mennesker, og der vi feilaktig ikke klarer å identifisere hvem som er menneske og ikke menneske. Det vil jeg anta jeg ganske lenge til. Mm. Og inntil da så vil jo så er jo live på en måte veldig viktig. Det var et utrolig langt rotete svar. Men i forhold til sånn, for et utdanningsperspektiv da, så har i vi tenkt at det er viktig med live, sant? For det er noe som maskinen fortsatt sliter på en måte med å konkurrere mot. Og så er vi også opptatt av det med på en måte kunstnerisk identitet, så at vi går vekk fra tankegangen om hva man kan klare, og heller tenker på at man heller, i stedet for å tenke på at man skal liksom evne å opparbeide seg et repertoar av å kunne generere mye forskjellige musikalske hendelser, så tenker man mer at man skal fokusere på en måte på egenart som har en naturlig forankring til den som gjør det da. Mm. Og det er jo sånn som Brian Eno sier, han har et veldig bra intervju i Sound on Sound, der han liksom egentlig problematiserer på en måte popular music's obsession by personality, tror jeg. Da sier han liksom, skulle ønske, eller han, at liksom at sin populære musikk er så utrolig interessert i personene og artisten på en måte bak musikken. Så er det mest sannsynlig en ting som ikke kommer til å forsvinne. Mm. Derigjennom så blir på en måte den personlige kreative forankringen som på en måte oppstår og som blir tilgjengelig via den musikalske teksten eller produksjonen eller låten, at den, man får tilgang til den da. Og at vi, at det er liksom også en sånn type ting som er vanskelig å på en måte replikere, sant? At, for det, selv om du har en annen Instagram-profil som releaser masse musikk og som har masse bilder, så det er fortsatt ikke en type person som går rundt i verden. Mm. Mennesker er jo typisk veldig opptatt av hva andre mennesker holder på med, ja. Og den tilstedeværelsen i verden er viktig. Mm. Så det jeg hører du sier noe litt er jo at hva slags, med tanke på musikerrollen og inntoget av musikkteknologi da, nå i form av AI, så kan man se det som en lengre linje tilbake i tid. Og også ting som er generert. Altså på 80-tallet hadde du også Casio Keyboard, som du kunne få generert et eller annet. Så jeg hørte nettopp et intervju med Rick Beato, hvor de snakket om en låt av The Police, som startet med at Sting hadde fått et eller annet arpeggio-pattern generert på Casioen sin, og så brukte det som base for en komposisjon. Så det er jo ikke kunstig intelligens, men det er jo teknologi som har på en måte generert startpunktet da. Ja. Og så bruker man den gnisten til å videreføre det. Ja. Så du kan se for deg at den type rolle i en musikers liv, på en måte at AI er en forlengelse av den type rolle da. Mm. Mm. Det er sånn som Brian Eno sier, han sier liksom at starting is easy, på en måte ending is hard, sant, i forhold til en kompositorisk prosess, og så sier vel han noe sånt som at det å starte og få ideer på en måte blir stadig lettere. Og så er det sånn et annet liksom sånn liksom meme-aktig eksempel, er jo den der jeg tror det er Feel Good Inc. med Gorillaz, der det er en sånn, det er fall, hvis ikke det er, så er det en låt med Gorillaz som er veldig kjent, der det er en sånn loop for en sånn veldig sånn basic, nesten sånn lekeaktig synt, som han har bare kopiert der på en måte, og spilt inn med band, men likevel. Ja. Så det er liksom sånne type start da. Det som jeg og en kollega som heter Erik Sørbø har skrevet litt grann om, i forhold til, liksom, det er jo det med at det som er litt sånn utfordringen av å få generert materiale da, si for eksempel at du henter noe for Splice, eller du genererer, si du genererer en hel låt da, på en måte, for si du genererer en hel komposisjon i et arbeid med noen filmmusikk på en måte, og så sender du det til regissøren, og så sier regissøren, det er veldig kult, men jeg skulle ønske, kunne du gjort sånn, litt sånn i stedet for, eller kanskje du kunne fått en litt sånn annen harmonisk funksjonalitet her, eller kanskje du kunne strukke ut det parti litt, grann, så er ikke det sikkert at den som sitter der og genererer dette, har den fleksibiliteten det trengs for å kunne gjenta rett og slett det man har generert,
eller endre det litt, da. Mm. Så det er jo også en sånn type at det går det en bevegelse på en måte mellom det å være helt fri, og det å være fri til å velge. Og det har jeg liksom tenkt litt på i dag. At det å kunne, friheten til å velge fra et begrenset repertoar, eller for så vidt fra et repertoar som blir generert av deg, ikke noe som er det samme som friheten man har til å generere det selv, da. Mm. Fordi man trenger en høy kompetanse for å, eller man trenger en form for kompetanse for å kunne endre på det, da. Og så vil det sikkert komme muligheter og disse type tingene der man kan på en måte reiterate og gå inn og gjenta det, sant? Og så kan man si at man kan komme til en sånn virkelighet der man egentlig ikke trenger noen form for kompetanse på en måte i studio, så skal man gjøre det live, for eksempel, så er det litt, og så ønsker man gjerne at, eller man ser jo på mennesker som spiller sjakk ennå, og jeg tror en av grunnen til at man gjør det er fordi at man ønsker å synkronisere på en måte seg selv og kjenne på stress og usikkerhet og gode liksom moves og disse type tingene gjennom de menneskene, sant? At vi speiler oss i veldig stor grad gjennom andre, sant? Og at det der på en måte, at det estetiske og også for så vidt det med sport, at det henger veldig sterkt sammen. Det er sånn mirror neurons, tror jeg det heter. Det er et veldig sånn stort nettverk i hodet som på en måte aktiveres ved oss, på en måte, å gjenta det som skjer rundt oss, da. Og måtte egentlig gjøre oss, det er på en måte viktig for den empatien, da, for å kunne sette oss inn i andre og disse type tingene. Ja, du nevner sjakk som eksempel. Det er jo interessant at mennesker ganske lenge nå har blitt slått av en sjakk-computer, men det er ingen som drar på turnering for å se to sjakk-computere kjempe mot hverandre, selv om vi vet at de er på en måte bedre, da. Ja, ja, ja. Det snakket vi litt om sist du og jeg snakket sammen også, at i stedet så ser man fortsatt på mennesker som spiller sjakk, og kanskje det til og med har blitt mer populært også. Ja. Og du nevnte det at det har dukket opp den nåla, ja. Ikke sant? Som man kan se på TV-sendinger som spår sannsynligheten for vinnersjansene, og som muligens har gjort det enda mer tilgjengelig for folk som ikke kan noe særlig om sjakk, da. Så man kan kanskje si at den teknologien har gjort sporten mer tilgjengelig og mer underholdende. Ja. Så man kan man se lignende tendenser i musikkbransjen nå, tror du? At det blir mer tilgjengelig med den, altså det er jo det som er interessant med sjakk på en måte, er jo at det er på en måte det er jo en konkurranse, og det er jo mulighet å regne seg til en viss grad frem til på en måte hvem som står best og hvem som har vinnersjanser, og man kan spore på en måte suksessen til en del ting på en måte. I hvert fall de menneskelige spillerne, altså er det kanskje litt vanskeligere hvis du ser liksom Stockfish mot Deep jeg husker ikke den andre da, men i hvert fall der er det vanskeligere å skjønne hvorfor den ene vinner den andre, men i hvert fall blant mennesker sånn, så kan jo man spore det litt. Med musikk så er det litt sånn interessant, fordi at det er jo på en måte vanskeligheten av å forstå hvorfor noe er liksom det som er vanskelig å forstå og kunne snakke om, er ofte det som også gjør det bra. Så det er jo det finnes jo selvfølgelig en del musikkonkurranser da, men det konkurranseaspektet er jo på en måte litt sånn annerledes. Men så kan du si om teknologien gjør det mer tilgjengelig, det har jo det gjort lenge. Sant, at når det er såpass, når på en måte det er så mange, jeg vil jo anta at det er en økende andel, i hvert fall vært en økende andel med folk som har tilgang, selv om det er veldig fortsatt, det er ikke sånn at alle har tilgang til internett i verden, er vel ganske mange som ikke har det, men fortsatt da, hvis vi på en måte i hvert fall ser her i Norge da, sant, så er det flere som har tilgang til en del musikkteknologi, og gjennom det kan forstå på en måte hva det vil si det arbeidet som har blitt foretatt da. Og at man også på den måten kan få en annen form for tilgang da. Alle som, det er sikkert samme for deg, sant? Men det skjer noe med måten vi lytter på musikk og opplever musikk, når man begynner å få en forståelse av fenomenet på en måte utover det rent emosjonelle da. Så den tilgangen eksisterer jo på en måte i forhold til det teknologiske.
Med tanke på fra, å gå fra å betale for studiotid til å kunne spille inn hjemme i ditt eget da, har jo vært utviklingen så langt. Det krever jo ferdigheter innenfor musikkteknologi og, og på en måte ferdigheter til å forstå hvordan musikk henger sammen også da. Ja, ja, ja. Så på en måte så kan du si at, at AI også kan være enda større grad tilgjengeliggjørende, eller demokratiserende til og med, vil noen si da. I det at du ikke trenger å ha noen kunnskaper om hverken musikkteknologi eller musikk for å kunne lage musikk. Ja. Og da blir kanskje det viktigste som står igjen er smak, kan være. Yes, ja. Det er jo fort, og det er jo litt det som, hvis jeg hopper tilbake til det sitatet som jeg startet, eller ikke sitatet, men det som Richard Burgess skriver, sant, så er det også det, det er hans analyse, og han støtter seg på Brian Eno, sant, at det er egentlig den smaken som blir viktig, sant, og det er jo Rick Rubin som sier, han er jo veldig tydelig, han sier et eller annet sånt, det er, liksom, han sier vel, jeg kan ikke noe musikkteori, jeg kan ikke bruke en mixing desk, jeg kan liksom, jeg, og så spør på en måte, det var veldig 60 Minutes intervju, så spør han, hvorfor, hva de betaler deg for, sant? Så liksom, liksom de betaler meg for min smak og min evne til å uttrykke smaken min. Så han er jo, han har jo på en måte kommet ganske lang, eller han, jeg synes jo han er veldig tydelig på akkurat det da. Og da er jeg på en måte liksom tilbake til, fra et musikkutdanningsperspektiv, så blir jo da liksom estetikk og refleksjon rundt estetikk veldig viktig, sant? Og en, det er jo klart at det går an å snakke om estetikk på et liksom universelt perspektiv, på en måte der man prøver å snakke om det uten at det nødvendigvis har en forankring til egen smak. Men det er veldig vanskelig, altså det er jo egentlig en konstruert øvelse, for det er jo helt umulig å gjøre det, sant? Så ofte så vil jo, jeg opplever i hvert fall at de mer relevante liksom estetiske diskusjonene har en forankring til egne preferanser, refleksjoner rundt egne preferanser. Sant? Hva er det man liker? Hvorfor liker man det? Hvordan forholder det som jeg liker i annen musikk til det jeg holder på med, på en måte? Er det en forankring, på en måte? Er det noe jeg kan gjøre for at det skal være en tettere knytning? Så derfor så blir jo derfor blir jo smaken veldig viktig. Det er jeg enig i. Jeg vet ikke om jeg svarte deg helt på det med sjakk, men vi snakket i hvert fall litt om det. Men det er jo en veldig interessant ting. Men det er vel kanskje litt det da, som er med live spesielt, sant? At på et tidspunkt, hvis ikke vi allerede har kommet der, så vil jo det være sånn at konserten blir for bra. Derfor er jeg følt litt på. Du går på en konsert, og så låter det for bra. Det låter liksom nesten bedre enn platen. Og så er det så få spor av på en måte, menneskelig svakhet, på en måte, at det er så lite, og det blir utilgjengelig, fordi at det oppleves ikke som, på en måte, som menneskelig, da. Sant? Det er vel litt som den japanske estetikken med at liksom, den skjønnheten ligger ofte i, på en måte, feilet, da. Så jeg tror jo, det er litt som den her, kanskje en rar sammenligning, men det er jo han som er sjef for Facebook, Zuckerberg, sant? Han fikk jo veldig mye creds for den analysen han gjorde av de nye Apple-brillene, fordi at det var veldig lo-fi. Han hadde egentlig bare, tror han bare filmet på telefonen, og jeg snakket bare. Ganske sånn lo-fi produksjon av det. Og det gjør at man får en annen form for tilgang, da, til han og det han sier, på en måte. Som man for så vidt har slitt med, sånn fra et PR-perspektiv, vil jeg anta, da. At det blir en form for overproduksjon, da, at produksjonen rundt deg, hvis vi går og hopper tilbake til musikken, sant, at det blir så mye at du får egentlig ikke tilgang til mennesket, da, som er på en måte derfor vi ser på sjakken, for vi ønsker tilgang til mennesker, vi ønsker å, når Magnus Carlsen vinner, eller når han taper, sant, altså de følelsene, sant, at vi, det er noe vi kan forstå, da. Så hvis man ser på teknologi som en bølge som gjør produksjonen på en måte enda mer high fidelity, eller enda mer, ja, at det låter mer og mer produsert og polert, da, så kan man kanskje se en motbølge i at man blir mer opptatt av det menneskelige og feilen og autentisiteten i det hele, liksom. Og da også kanskje at man rendyrker strengere rammer eller færre virkemidler i den prosessen også, da. Så som for eksempel en gitarrist som jeg er veldig fan av, som heter Julian Large, som ikke bruker noen effekter. Han er livredd for effekter, som han sier. Han spiller bare
en gitar gjennom en Fendi Deluxe med volumet på 2, liksom, og prøver å forme lyden mest mulig fra fingrene, da, altså fra det menneskelige, om du vil, og bruker også mye tid på å øve på å plugge seg direkte inn i studiobordet, da, spille DI, og så lytte til alle de gnukkingene og gnissningene og feilene som skjer, og så prøve å dyrke de, da. Det kan jeg også se for meg at skjer antageligvis samtidig som man får liksom mer og mer produsert musikk, så får du også det motsatte, da, som en reaksjon på det. Ja. Og du nevner jo det at i utdanningsøyemed, da, så blir jo den evnen til å selvreflektere desto viktigere. Og det har vi snakket om tidligere en gang også. Da nevnte du begrepet estetisk selvforståelse. Jeg skrev det ned nå, for jeg har lyst til å si det. Ja. Kan du ikke utdype hva det er for noe? Ja. Så det er jo self-awareness, eller selvforståelse. Sånn som jeg har forstått det, så er det liksom, det er jo en kjennskap til, ja, det er jo egentlig å forstå hvordan andre oppfatter deg. Sant? Så det er jo en, ja, sant? Og jeg har liksom, det er en som heter Joharis vindu, en sånn gammel sånn her selvutviklingsmodell med de fire vinduene, som jeg synes er interessant, den bruker jeg i undervisningen. Så hvis selvforståelse handler om hvordan andre oppfatter deg, og egentlig blir klar over på en måte noen av de tingene man har, på en måte egne styrker og svakheter, for eksempel når man jobber med folk, da, så blir jo da estetisk selvforståelse, det blir jo en forståelse rundt egen smak, egne preferanser, egne verdier, på en måte, og hvordan det kan påvirke andre rundt deg, da. Så hvis vi hopper tilbake til han, så har jo flere sagt, i hvert fall en mixingeniør også sagt, at han for eksempel ikke liker klang, eller delay, liksom sånn gitaristen, sant? At han, sant? Så da er det jo klart at hvis man som student eller utøver ikke er klar over at det er det man graviterer mot, så er det mye vanskeligere å jobbe med en sånn type person, enn en person som bare kommer inn og så stater bare, jeg skal bare si det at det liker jeg ikke. Jeg liker ikke for mye prosessering på lydvokal og sånne ting. Jeg vil høre teksten, jeg vil ha tilgang til tekst. Jeg vil ikke ha masse sånn Tame Impala, vocal stacks på en måte. Jeg vil ha en tydelig lydvokal. Så den evnen til å kunne verbalisere og kunne forklare det til andre, tenker jeg er veldig viktig. Sant? Og det impliserer jo egentlig, selvforståelse er jo veldig vanskelig å innhente alene. Man kan gjøre en del refleksjoner, så man kan sitte etter en time eller etter et møte, så kan man reflektere over, ja, hvordan var det liksom de andre i rommet, hva var det jeg sa, på en måte, hvordan responderte de, hva var det som gjorde at de hørte på meg, hva var det som gjorde at de ikke hørte på meg, og sånn type ting, da. Men det er veldig vanskelig å opparbeide seg en selvforståelse alene, og sitte på YouTube, på en måte, og se masse selvutviklingsvideoer, for eksempel. Så du er avhengig av ekstern output for å jobbe med andre mennesker for å få den selvforståelsen, sant? Og det er jo en grunn til, i hvert fall i forsvaret, at de har et enormt fokus på selvforståelse i forhold til lederutvikling, sant? For det er jo klar over at hvis du har på en måte en, la oss si det så veldig enkelt, da, at hvis du har en måte å stå foran en forsamling der du alltid står med noe i hånden, og så slår du rundt med det mens du prater, så vil folk etter hvert blir veldig forstyrret av det, så kan det godt være at ikke folk hører på deg. Eller hvis du snakker for fort, sånn som jeg ofte gjør, eller for sakte, sant? Så man blir klar over disse tingene, da. Og hvis vi switcher det over til på måte, musikk, så vil jo det være det samme, liksom som vi sa i sted, sant? Bli klar over for å kunne samarbeide med andre, da. Så skulle jeg prøve å si at i forhold til utdanningsøyemed, så vil jo det si at da må jo vi sette studentene i situasjoner der de kan få den selvforståelsen ved å samarbeide med andre, og også få den formen for motstand, da. Og liksom få input, og, altså motstand ment på en positiv måte. Det er ikke nødvendigvis sånn at de skal bare få liksom masse kjeft, liksom, men liksom få noen spørsmål. Ja, hvorfor gjør du sånn? Hvorfor gjør du sånn? Og det som jeg har tenkt på, hvis vi switcher tilbake til, liksom, til AI-biten, er jo at når jeg har prøvd å jobbe med ChatGPT, for eksempel på tekstforfatning og sånne type ting, så er det veldig vanskelig å få
Eller jeg har fått slitt med å få en sånn type form for selvforståelse, fordi den gir veldig lite motstand. Den er alltid enig med deg, sant? Så hvis du sier, det var ikke det jeg mente, så sier han, beklager, beklager, beklager. Mm. Og hvis du, hvis vi ser på Spotify sin algoritme som en veldig enkel form for AI, da, så indikerer det også en type virkelighet i den forstanden at du får jo bare opp musikk som er i veldig nær relasjon til det du allerede har hørt på. Mm. Så det er veldig lite grad av motstand. Mm. Så alle går jo på en måte rundt med et form for estetisk ekkokammer, mm. der vi blir presentert for ting som relaterer seg veldig nær til det vi holder på med. Mm. Og så kan det veldig fort gi et inntrykk av at det her er verden. Det er liksom denne rangen, sant? Mm. Og det er jo det samme liksom på YouTube, sant? At da får du liksom opp en range, mm. og den er ganske begrenset. Så det er jo klart, det problemet vil jo være like viktig i en sånn AI-diskusjon da, sant? Som mm. er hvordan kan man ha en form for algoritme som gir motstand da? Så mm. det er jo det prosjektet som de har hatt på NMH, som heter Goodbye Intuition. Det synes jeg er et veldig sånn interessant filosofisk konsept. De begynte jo, jeg tror de begynte før covid, sant? Og da prøvde de egentlig å sette opp en maskin, en liksom max patch, som skulle generere musikalske ting som var uforutsigbart, da. Mm. Så det er jo klart å få en eller annen form for resistans og motstand i maskinen. Det som er problemet innenfor en sånn, liksom en, det type økonomiske systemet vi har da, der plattformen ønsker at vi skal være en del av det, vi skal helst ikke logge av, vi skal være connected hele tiden, mm. så er det begrenset hvor mye motstand de kan gi oss før vi logger av da, mm. før vi slutter å lytte, sant? Mm. Det blir litt sånn, nei, dette høres ikke så kjent ut, sant? Så da, den selvforståelsen, den estetiske selvforståelsen, foreløpig, for så trenger vi mennesker for det, og vi trenger å jobbe med mennesker som tenker annerledes, og som kommer fra ulike ekkokamre, da. Mm. Så i utdanning, da, når man da har tilgang på generativ AI, for eksempel ja. I forbindelse med du som holder på med elektronisk musikkproduksjon, da, som kanskje gir ut oppgaver som er knyttet til å lage musikk av noe slag, da. Når flere og flere av de arbeidsoppgavene knyttet til å lage musikk kan på en måte outsources til AI, da, Så tenker du at det blir desto viktigere å kjenne seg selv, da, å kjenne sin egen smak, og bryte det imot andre som har ulik smak. Mm. Og da er vi jo inne på den kompositoriske delen av musikerrollen og utdanningen. Mm. Mens du nevner at live, så foreløpig er teknologien ikke der. At det er noe interessant å skulle se på. Kanskje blir det aldri noe interessant heller, med tanke på den sjakk-analogien. Så det er mulig at det å forme musikere til å opptre live kommer til å foregå på ganske lik måte som det har gjort de siste 100 årene, kanskje. Mm. En god stund til. Og så med tanke på meningsbrytning, eller for liksom en annen respons enn bare det man ønsker seg av AI, så har jeg jo testet å bruke ChatGPT som kritiker på eget verk, bare skriftlig da. Jeg gjorde det da jeg skrev en forlovertale til et bryllup i fjor. Mm. Så testet jeg først å prøve å generere en forlovertale, det ble jo elendig. Mm. Og det er jo klart fordi at ChatGPT kjenner jo ikke brudgommen, selvfølgelig. Mm. Men så snakket jeg med min bror da, som er programmerer, og han er veldig kreativ når det kommer til prompting da. Så han sa, skriv heller en tale, og så be ChatGPT om å gi deg kritikk. Mm. Så da testet jeg det, og jeg fikk veldig høflig kritikk tilbake av ChatGPT, men det var sånn, fin struktur, liksom. Det er fint at du sier det og det om vedkommende, men her i dette avsnittet så kunne du kanskje utdypet litt om dette og dette. Mm. Så da fikk jeg faktisk bruk for ChatGPT som et annet type ekkokammer, om du vil, som du mente. Ja. Så det kan være en mulig implementering av den teknologien i musikkutdanning også, da. Selv om det selvfølgelig får et helt annet aspekt ved faktisk menneskelig involvering, da. Mm. Men du nevnte det sist vi snakket om, at det er
innenfor musikkproduksjon spesielt, da, så er det kanskje en slags stereotype at folk kommer fra et miljø hvor man sitter hele natta alene, ja, med gaming headsetet liggende Stemmer. Klart liksom, og, mm. og produserer selv, og alt skjer bare isolert fra omverdenen. Mm. Så kan det tenkes at, en introvert type kanskje synes det var lettere og mindre ydmykende å få tilbakemelding fra en AI da, enn en menneske. Ja. At det har noe potensial der. Mm. Ja. Det har det. Det har det absolutt. Men hvordan tenker du at at man som musikklærer skal forholde seg til AI, eller hvordan kan musikkpedagoger tilpasse seg til teknologien og eventuelt dra nytte av det, ja, sånn som det er akkurat i dag da, kanskje? Ja, ting skjer jo veldig fort. Og det som i hvert fall jeg har tenkt å gjøre neste semester, er at jeg kommer til egentlig bare gi, jeg har et sånt komposisjonsfag, det tror jeg du har, jeg har for mine elektroniske studenter, og egentlig bare si at de skal tilnærme seg en kompositorisk prosess, gjerne lage et musikkstykke på en måte, der de skal bruke mot AI-verktøy. For jeg tror hvis på en måte lærerpersonligheten står foran klassen og viser på en måte ett form for AI-verktøy, så tar du kanskje vekk liksom den tankegangen om for det er et veldig bredt spekter av hva det vil si da, og hvordan det kan brukes. Mm. Så jeg tror at ved å liksom gi sånne type oppgaver der man kan selvfølgelig ikke se noen ting, men ha en veldig sånn åpen tilnærming og si, ok, dere kan plukke på en måte, det eneste som er begrensning er at dere skal lage et stykke musikk på 1.30 på en måte. Og så er det liksom det som vi snakket om før, sant? At for å bevege oss, for å komme på en måte et form for sted der ikke bare studentene leverer 1.30 med musikk på en måte, men at de også får veldig sånn, hva var det som gjorde at dette var det du endte opp med? Hva er dette musikkstykket, det som er viktig for deg, på en måte? Hvordan relaterer dette seg til hva du vanligvis gjør? For det er da du klart at, det kan godt være, det vil være noen studenter som helt klart bør jobbe på den måten, sant? Og utforske og bruke ulike former for verktøy for å på en måte finne frem til, for det er litt sånn som vi snakket om i større forhold til selvforståelse, at vi vet jo ikke nødvendigvis, vi vet ikke nødvendigvis hva vi er best på, vi vet ikke nødvendigvis vi vet ikke nødvendigvis hva vi egentlig liker, vi må egentlig oppdage litt, sant? Og man vet egentlig ikke nødvendigvis hvordan man bør jobbe, eller hvem man bør jobbe med, eller hva man bør jobbe med, sant? Hvis man antar en sånn type posisjon da, så kan det gå, da vil jo i veldig stor grad, hvis man har en åpen tilnærming, så vil jo man finne noen verktøy inn der for å kunne operasjonalisere det. Da vil AI kunne være en del av det. Selvfølgelig så kunne man liksom gjort, dere skal lage en sangtekst, dere skal bruke ChatGPT på en måte for å skrive den sangteksten eller for i samarbeid med den. Men min erfaring med studentene er jo at hvis du skal få frem den, liksom den spørrende, nysgjerrige studenten, som alle vil ha, men som også til en veldig stor grad, i hvert fall noen snakker om det i skoleverket, at man også til en viss grad motvirker det, men det er en annen diskusjon. Men hvis man ønsker de type studentene, så må man også ha sånne type måter å tenke på, da, lurer jeg litt på. Så, men en annen ting som har slått meg i forhold til AI, er jo at det virker jo for meg som at hvis du holder, at det ikke nødvendigvis er det formatet du jobber med, at AI er viktigst. Det er de andre formatene. Da mener jeg for eksempel at hvis du holder på med musikk, så er det kanskje enda viktigere å få kompetanse innenfor bilde, video, eller motsatt. Hvis du jobber med video, så er det viktig med AI-kompetanse innenfor musikk. Fordi at da kan du liksom generere ideer til, hvis du skal gjøre cover, så kan du generere ideer. Du kan prøve masse prompts, sant? Og du kan være kreativ i forhold til prompts. Kanskje du lander det, kanskje det er greit. Eller du kan bruke det som en idébase. Derfor der har du ikke nødvendigvis så mye kompetanse. Det er jo litt sånn som hvis du er gitarrist, sånn som det er, sant? For du, ja, og så bruker du en AI til å brugge en trommeidé, sant? I forhold til groove, sier du hadde gjort noe litt sånn fancy, rytmisk på en måte. Så ja, finnes det noen måter å gjøre dette på? Hvordan ville X-trommis gjort dette på en måte for å... og så er jeg litt mer sånn restriktiv til på en måte det som man er
100% primært investert i, på en måte. Sånn, liksom en hovedroll man holder på med innenfor musikk, og bytte det liksom ut. Fordi at hvis man klarer, si hvis man er liksom veldig drevet av, liker å synge da, sant? Så er det sånn, du kan gjerne bytte ut egen stemme, det kan godt være, du kan komme på et annet, at du kan liksom, men den motivasjonen som ligger der er jo, man gjør jo ikke det nødvendig, man er jo drevet av en indre motivasjon for det da. Så det er jo en, så det er jo egentlig en utfordring da, som er at hvis vi hopper tilbake til den, la oss si du er en du er nysgjerrig på å gjøre vokal og sånne type ting, og så veldig tidlig på en måte på videregående, på ungdomsskolen, så ser du at ja, men en maskin kan gjøre dette, så forhindrer det den på en måte tilgangen til det drivet da, som hadde gjort at du hadde fått en eller annen form for kunstnerisk modenhet 5-10 år senere, som gjør at du aldri vil velge det vekk uavhengig da. Så det er jo en det kommer kanskje litt på om det da er det blir kanskje desto viktigere å være opptatt av prosessen da, og ikke resultatet. Som du sier, at du vet at du kan jo trene opp en modell på din egen stemme, og så få den stemmen som er på en måte din stemme til å synge hva som helst uten å på en måte ha ferdighetene, og da får du resultatet. Men ofte i kunst så er man jo mer fokusert på prosessen. Jeg bruker ofte et eksempel på sånn japansk kunstform, hvor de, jeg tror det er japansk i hvert fall, hvor de bruker sånn farget sand til å lage et bilde, og de strøer på ett korn av gangen liksom, og holder på i månedsvis med sånn lag da, og i det øyeblikket det er ferdig, så visker de det ut. Ja, det er vel de gjør House of Cards, en sesong der, der står de, Stemmer det, det har du for sikkert. Men det er veldig godt bilde på at poenget med kunsten er prosessen da, og kanskje det er det som er poenget med å synge også, det er jo nettopp den ferden, ikke sant, på forsøk å få til noe, og noen ganger så oppstår jo kunsten som følge av at man ikke får det til også. Ja, begrensningene, ja. Ja, det er jo liksom, Noam Chomsky skrev et innlegg i New York Times om AI, og det er jo, så vidt jeg forstår, så er det liksom hans primære argument, sant, at large language models har ikke begrensning, og at det er jo begrensningene som er på en måte det viktigste i forhold til det meste av det vi gjør, både kreativt, men også liksom vitenskapelig, da. Men det er jo veldig vanskelig å vite om man har rett, på en måte. Men begrensningene, det er jo sånn som også Brian Eno sier, sant? Han sier jo det der med at, hvorfor skriver musikere musikk på et så primitivt instrument som gitar? Sant? Og så sier han, fordelen med det er jo at gitar er et såpass primitivt instrument, at du relativt fort, altså du, så slutter du å utforske liksom repertoaret av muligheter liksom, og så begynner du å bruke det som et kunstnerisk verktøy, altså du begynner å sitte akkorder eller du, sant, det tar ikke så lang tid, mens på en datamaskine, hvis du sitter innenfor den produksjonsvirkeligheten som er nå, og gjerne enda mer nå med AI, sant, og kommer du ut av den muligheten, sant, og da vil du, da fortsetter du bare å generere uendelig, og du kan gjøre utrolig mye da. Ja, havner i valgparalyse. Ja. For det er jo sånn med gitar da, og de 6 strengene. Det er jo altså et av de største musikalske geniene som lever akkurat nå, i min mening i hvert fall, er en som heter Jacob Collier. Og han synes jo det er for mye med 6 strenger, så han spiller på 5 strenger, 5-strengsgitar. Og for min egen del også, hvis jeg får en gitar med 4 eller 3 strenger, eller noe som er stemt på en måte som jeg ikke kan, så utløser det ofte større kreativt potensiale da. Så det er jo en ganske kjent sak innenfor kreative domener da, at begrensninger avler kreativitet da. Ja da. Men litt tilbake til det du snakket om i sted, jeg fikk jo egentlig 1000 spørsmål i det forrige innlegget ditt, som man skal kalle det da. Men for vi snakker litt om, kanskje om komposisjon særlig da. Ja. Så i en virkelighet hvor mer og mer av de klassiske ferdighetene innenfor komposisjon da, som å kunne konstruere en god melodi, eller harmonisere den melodien, for eksempel, til, altså med eller uten
notasjon, så er det jo et håndverk som ligger bak det å kunne gjøre disse tingene. Mm. Og dersom man slipper å gjøre det da, og heller baserer seg på smak, hvilke ferdigheter er man da trenger, og hvilke ferdigheter er det da viktig at vi utvikler på universitetsnivå da? Mm. Da er vi liksom litt tilbake til det som jeg sa da, at ja, men det er jo også det der med når du får en si du har en melodi da, og så arver du den, og så får du et arr på det. Så får du opp noen kordrekker, og så sier du ikke skjønner noen ting, men du hører det, og så liker du det, men så liker ikke du den tredje korden i den kordrekken. Og så kan du si, i hvert fall på en tidlig versjon av det grensesnittet, så kan du si jeg liker ikke den tredje korden, og så kan han teste masse forskjellige. Så kan det godt være at du finner det, sant? Men det kan også godt være at du ikke nødvendigvis lander akkurat der du vil. Mm. Du hører det i hodet, men du klarer ikke å gjenta det, på en måte. Det er jo et argument for en forståelse, på en måte. Eller at man skjønner, ok, jeg kan gå og spørre noen andre. Det er jo ofte det jeg fokuserer på i min undervisning, sant? Ja. At viktigheten av å skjønne, liksom, hva er det man kan lære av andre. Definitivt. Litt tilbake til det som jeg sa for en stund, sant? Det er jo et eller annet med at hvis vi kan begynne å gjenkjenne dette, jeg kan i hvert fall føle jeg kan gjenkjenne, i hvert fall de som ikke er så gode å bruke ChatGPT, så kan jeg se veldig fort, dette er generert med ChatGPT, sant? Om det er liksom en vitenskapelig tekst, eller en jobbsøknad, eller et eller annet, så føler jeg kan se det. Og med en gang, jeg ser, da oppleves det generisk, sant? Så det er sånn, ja, hva er generisk? Jo, generisk er det som det eksisterer mye av i verden, som har blitt gjort veldig mye. Sant? Og i hvert fall foreløpig, sånn som det er nå, hvis ikke du går inn og har, for eksempel sånn som din bror da, som har gode evner til å gjøre gode prompts, så vil jo du bli veldig begrenset, sant? Da vil jo du ende opp med å generere veldig mye generiske ting. Og da er du på en måte, det motsatte av generisk, tenker jeg, er på en måte egenart da. Så derfor så blir den evnen til å gjenkjenne på en måte det generiske, og kunne jobbe seg ut av det generiske, identifisere dette har blitt gjort veldig mye før, det er også en annen form for estetisk selvforståelse, for da forstår du at ja, men dette har jo blitt gjort før, eller dette eksisterer det veldig mye av, du er bare ikke klar over denne sjangeren, her har alle gjort det. Ja, ja. Å ja, sant? Så jeg tror, så vil det selvfølgelig komme et eller annet tidspunkt, og det har vel egentlig sikkert kommet allerede, sant? Der man kan generere egne algoritmer som prøver å gjøre det som algoritmen vanligvis ikke gjør. Men der er du egentlig inne på et paradoks, når du skal prøve å få en algoritme til å ikke oppføre seg som en algoritme. Det er jo litt sånn som det, du kan, jeg føler du i hvert fall, nå kan du i hvert fall veldig tydelig se, hvis det er folk som er dårlige med liksom Midjourney og genererer bilder, for eksempel, så kan du se det veldig fort, og så blir det enormt mange som liksom er, se på meg, jeg har generert et bilde, ikke det er kult, sant? Og så blir det enda vanskeligere å skille seg ut. Ja. Så da blir egentlig algoritmen og AI-en, den blir noe som gjør at du får et mindre originalt uttrykk, fordi at det er så veldig mange andre som gjør det. Så det er også på et annet problem, som er at musikkformat er et veldig begrenset format. Det er et veldig enkelt begrenset format, og vi har egentlig en veldig begrenset evne til å lytte på mange simultanhendelser i lyd. Sånn som meg og deg, når vi snakker, så snakker vi en og en. Sånn, du snakker ikke samtidig med hverandre, sant? Og sånn som Christer Sederberg, som er en kjent mikser, produsent som holder til her, Kristiansand, han snakker om de tre tingene, at det kan foregå tre ting i en lydproduksjon samtidig når han sitter og mikser. Så det er en ganske sånn begrenset hva man kan gjøre innenfor musikk. Og det er jo klart, og det er også ganske begrenset hva man kan gjøre med melodi, harmonikk, og i hvert fall, og kanskje også melodi, harmonikk, tekst, i hvert fall på engelsk, sant? At til slutt så vil man kanskje ha brukt opp alle disse mulighetene da. Så det er jo en utfordring for å ha opphavsrett da, når en maskin, du kan bare sette en maskin til å bare generere all mulig form for musikk, og så kan vi egentlig bare, og så sitter meg og deg og lager en låt, og så får vi bare beskjed om en annen algoritme, men dette er allerede gjort av denne maskinen. Så den er tatt. Så det vil jo, så det er jo liksom, det er jo en utfordring på en måte, med det da. Det kan jo kanskje potensielt føre til at opphavsrett forsvinner da. Ja, eller at opphavsrett spores, det er jo egentlig hvilken grad en AI kan ha opphavsrett da. Sant? Og det er jo en,
Det får vi nesten, du får invitere Daniel når går inn her, så kan han snakke om det, tenker jeg. Ja, det går vel, hvis man går langt nok frem i tid da, dersom man er i på en måte Westworld-scenario, og man har roboter som ser ut som mennesker og oppfører seg som mennesker, så må de kanskje ha de samme rettighetene som mennesker også. Mm. Så ender det opp med de ha de samme opphavsrettighetene, og kanskje man ser på robotartist på like måte som en menneskelig artist. Da. Men det er i så fall foreløpig langt frem i tid da. Men ja, du refererer til at som utdanningsinstitusjon da, så i møte med ny AI-teknologi så blir det desto viktigere med estetisk refleksjon og selvforståelse og samarbeidsevner og sette studentene i sånne situasjoner. Ja, fordi at det du kan gjøre, det man gjør alene da, sant? At man sitter med en datamaskin foran seg og jobber alene, det lettere for en maskin å kopiere, vil jeg argumentere, eller kan være på en måte, enn den friksjonen eller det som oppstår i et rom når flere jobber sammen. Det er bare lurt litt på, for dette er det flere menneskelige variabler som foreløpig kanskje har en større sannsynlighetsrom da, kanskje, til å skille oss fra, fra det som algoritmen kan gjøre. Da. Definitivt. Så samarbeid tror jeg er viktig. Ja. Det er nøkkel. Og så nevner du det også at i hvert fall i møte med nåværende teknologi, da, så er det veldig ofte slik at det er nesten riktig, men du har lyst til å endre på den tredje akkorden som du nevnte. Da. Mm. Og da er du jo nødt til å ha musikalsk forståelse og gehør og håndverk for å kunne gjøre noe med det, ikke sant? Ja, for den fleksibiliteten. Da, ja. Sant? For ellers er du på en måte over på det som vi sa med, at det oppleves som en frihet, men du har en frihet til å velge. Du har ikke en frihet til å egentlig gjøre det du vil. Du kan velge mellom forhåndsprogrammert eller for... og det er også det de fleste andre også kan velge ifra, som gjør at det blir vanskeligere i forhold til den originaliteten. Så i forhold til det med egen estetikk og refleksjon eller estetisk selvforståelse, så har i hvert fall vi prøvd å dreie programmet her og mot artistic research da. Mm. Artistic research er jo et litt sånn vanskelig begrep da, men i hvert fall på et bachelorprogram så handler i hvert fall det for min del om å trene studenten til å reflektere over egen estetikk da. Mm. Sant? Og se hvordan egen måte, kunstnerisk produksjon man kan se på den produksjonen og tenke over den da. Mm. Og kunne forklare og gjøre noe mer enn en ren beskrivelse av hva som foregikk. Sant? I stedet for å si «så gjorde jeg sånn, og så gjorde jeg sånn, så gjorde jeg sånn», så kan man si «dette her var drevet av disse type tingene her, disse idealene som jeg var opptatt av å oppnå». Da. Mm. Og at disse idealene eksisterer i disse andre uttrykksformene. Da. Og så spore det på den måten, som også er en form for forståelse, for da ser man hvordan det man holder på med selv eksisterer i relasjon til resten av verden. Jeg kom også til å tenke på en situasjon jeg har vært i selv, som når jeg jobbet i kulturskolen, hadde musikkteknologi der. Og det var jo ikke AI noe særlig tema enda, for det er jo et år siden jeg jobbet med det sist, så fort har det gått. Og da jobbet vi ofte med samples og loops. Og de barna som var med i den gruppa var sånn 10-12 år typisk. Og vi kom ganske fort til et punkt hvor de ikke hadde lyst til å bruke samples og loops, for de hadde lyst til å ha laget det helt selv, laget det fra bunna, som de sa på en måte. Og det ville ofte være sånn greie jeg kunne observere, at når de kom til time og viste noe de hadde laget hjemme for hverandre, da, så ville det første de spurte hverandre være, var det loops? Var det samples? Eller har du laget det selv? Og det var veldig viktig. Nei, jeg laget det selv. Det har jeg laget helt selv. Det var jeg veldig opptatt av. Så det ble jeg litt overrasket over, egentlig. At på en måte den yngre generasjonen var så opptatt av hva som var autentisk, og hva som var laget fra bunnen, da. Så det er også interessant å se hvordan de kommende generasjonene med studenter som kommer inn her, da, hvordan de ser på akkurat det der. Men det er jo klart at i en virkelighet der det blir stadig flere, at det blir mye tettere av kunstneriske uttrykk, sant? Det er jo vi har en veldig høy tetthet gjennom spesielt digitale plattformer som TikTok, Facebook, Instagram og for så vidt internett generelt, da, der vi blir presentert for ulike personligheter som har ulike kunstneriske uttrykk, sant? Og narrativene der er jo veldig ofte liksom
der man knytter liksom det kunstneriske uttrykket til et selv, da, til en person bak. Mm. Liksom at, at man hele tiden tolker det musikalske uttrykket til et selv. Mm. Så er det jo klart, som er en kanskje en naturlig utvikling, når på en måte, for å, ja, for å få den formen, for en opplevelse av seg selv i verden, mm. og at man er noe annet enn andre rundt seg, sant? Som er en identitetsdannelsestankegang. Så da er det jo klart, det spørsmålet, jeg ser jo det litt i lyset av det da, sånn er sånn, ja, men den viktigheten av at man har gjort det selv, da, det handler litt om at man ønsker å, litt om hva man som menneske driver seg, da. Man ønsker å være annerledes enn andre, da. Mm. Sant? Det er jo, man, kanskje ikke det var sånn før, da, men nå er det jo veldig sånn, opplever jeg på en måte. Og så ser jeg det i klassene vi har på elektronisk musikk bachelor, så ser vi prøver å ta inn mest mulig forskjellige mennesker. Og det har vi egentlig gjort. Det synes jeg vi er veldig gøy. Mm. Og de holder på med utrolig mye forskjellig musikk, og nesten sånn at det er sånn, det kan være vanskelig å undervise dem, fordi at de er så forskjellige. Mm. Det som man ser da, er jo at de blir mer forskjellige jo lengre de går da. Ja. Sånn, det er ikke noe, det kan jo være noen liksom, men sånn som man blir, jeg har i hvert fall tenkt det, at man som, på en måte, som menneske, så blir man til gjennom, og ikke, og liksom, gjennom en form for, ikke nødvendigvis bare sånn direkte uenighet, men å gjennom den forskjellen. Mm. Sånn at man, så jeg tror det er viktig. Og så er det litt sånn, det er jo en studie på det, tror jeg, i forhold til det med vurderingen, da. At med en, det var en sånn kunstmaleri og sånn, og der man ser at med en gang mennesket får vite at dette er A-generert, så vurderes det mye lavere. Mm. Det er et veldig interessant, det er et veldig interessant fenomen. Ja, ja, definitivt. Sant? Selv om de foretrakk det som var lagd av en maskin, men en gang de fikk vite at det var maskingenerert, så likte de det mye. Sier litt om hvor opptatt mennesker er av mennesker, kanskje, og hva som er autentisk, da. Mm. Og det har jo vært veldig viktig i musikk lenge også. Mm. Altså, at det artisten synger om, det bør helst være selvopplevd, ikke sant? Det bør helst være autentisk, og det er kleint når YouTube synger om at de fattige kåra, liksom, samtidig som de har Penthouse-studio, ikke sant? Ja, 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 ja. Og spesielt kanskje i rock så har det vært veldig viktig, men egentlig musikk generelt. Mm. Så det kommer vel antageligvis til å fortsette, men jeg kan jo se for meg at det blir begge bølger samtidig, da. At du både har på en måte sånn generert, komprimert musikk, som varer 30 sekunder, perfekt tilpasset TikTok, kanskje, samtidig som du har andre som er veldig opptatt av autentisitet og feil og quirks og mangler, liksom. Ja, det er jo liksom to måter vi, i hvert fall jeg lytter til musikk på, på en måte. Det er jo en aktiv lytting, som er at jeg søker etter ny musikk, jeg går på konserter, eller jeg leter og prøver å finne noe som er på en måte utenfor den sfæren som vi snakket om i sted, da, sant? Jeg spør studenter, jeg spør kollegaer, hva lytter du på, liksom? Og så når jeg hører, og da kan jeg fort ende opp med å lytte på noe som jeg liksom aldri ville lyttet på, hvis ikke det var fordi at noen hadde sagt at de syntes det var kult. Og så prøver jeg å skjønne, hvorfor syns de det er kult? Så den andre måten, så er mer sånn type, nesten sånn reinforcement av hvordan jeg har det, på en måte. Sånn type, hvis jeg prøver å skrive noe, så hører jeg på noe liksom med sånn ambient bakgrunnstype ting, da. Og da, så det, i forhold til den liksom mindre aktive, letende lytteformen, der er det jo klart at jeg tror jo på et tidspunkt, og det har vel egentlig kanskje kommet allerede, sant? At hvis du sitter med en Apple Watch og sier Apple Watch om 5 år, som sender masse biofeedback til Spotify, og så genererer bare Spotify akkurat den musikken som på en måte min tilstand sier jeg trenger. Da. Mm. Sant? At, for eksempel hvis du er ute og trener, så genererer han på en måte en musikk utifra puls, utifra hvordan pulsen bruker å være, utifra hvor du er. Mm. Kanskje det blir en moderne DJ da, at du tar snittet av biometriske data fra de som er på dansegulvet, og så genererer musikk basert på det. Men da tror jeg at musikken kommer til å være unik. Den kommer til å genereres unikt til alle. Mm. At det har vært sitt headset, da. Yes, sant? Og det er det som er... Men det må være kanskje synka i BPM, da? Eller? Ja, bare for DJ'en, ja. Ja da, men i hvert fall noen sånn type sånn, når du sitter og jobber, på en måte, og disse type tingene, da, sant? Fordi at jeg har i hvert fall av til en opplevelse der jeg finner noe musikk, og så er det bare sånn, wow, liksom. Mm. Og så kan jeg høre masse på det, sant? Og så skulle du tro, sånn som algoritmene
skrus sammen, sant? Så ønsker du egentlig at du skal ha peak experience hele tiden. Så da kan du anta at det algoritmen har prøvd å gjøre, eller liksom via masse biofeedback, er bare å gi det hele tiden. Mm. Sant? Og da, som er liksom, for det vil jo vi aldri skru oss av fra. Og da ender du opp, da vil jo teknologien i veldig stor grad, da blir det enda mer ekokamera, eller mer isolerende da. Mm. Og så vil jo det litt sånn som han, Byung-Chul Han, som er en sånn tysk-koreansk filosof, så han problematiserer også det veldig, sant? At det er jo egentlig en veldig sånn, altså det har jo veldig sterke, liksom halvnarsisistiske trekk da, hvis det eneste vi egentlig, hvis maskinen og algoritmene leverer akkurat det vi vil ha, som er på en måte den perfekte refleksjonen av, der vi på en måte kan spore oss selv på en akkurat riktig måte da. Mm. Som egentlig vil være en sånn, litt sånn isolerende ting, sant? Da vil vi bli enda mer isolert fra hverandre. Mm. Så det er jo også en, det er jo det der, så det er jo på en måte det som jeg har tenkt på i det siste, i forhold til AI, når du spurte meg også, det er jo det der med meaningful coexistence, sant? Hvordan kan vi eksistere ved siden av AI på en meningsfull måte, som er bra på en måte for musikerne, og bra på policy level, og bra, og som, for det er det, for det kommer jo til å, altså det kommer til å komme, og det er jo det allerede, sant? Så vi må finne en måte å kunne være i verden med det på. Mm. Og det er jo et veldig sånn etisk, filosofisk spørsmål, som jeg synes er superinteressant. Mm. Og isolasjon er vel kanskje det siste verden trenger mer av akkurat nå, det er vel hele tilhørighet. Mm. Men Andreas, jeg ser tiden løper fra oss, ja. Så avslutningsvis, har du noen råd å komme til musikklærere i dag, hvordan de skal forholde seg til den teknologien som eksisterer i dag, la oss si på musikklinjer da, på videregående nivå. Mm. På videregående, ja. Jeg føler vi har liksom, altså det er jo, altså, man er jo, det er jo mye redsel på en måte, i samfunnet og på en måte generelt i kunstfølget. Man er redd for å miste noe, man er redd for å bli utfordret på en måte, så det er jo klart det å gjerne for å anerkjenne det på en måte, og ikke være, men gå i dialog og prøve å bruke verktøyene, tror jeg er viktig da. At hvis man, men det, jeg tror det er jo få mennesker som liksom prøver å skyve det under teppet, det vil, men det er jo prøve å kanskje bruke studentene, for de kommer jo fra et annet, eller elevene, sant? De kommer jo med en annen form for tillærming, en annen form for IT-kompetanse, sant? Så at, jeg tror hvis man som lærer skal stå i et klasserom og være premissleverandør og fortelle på en måte hvilke AI-verktøy som er viktige, og hvordan de skal brukes, og hvordan de kan brukes, så tror jeg er litt naivt, fordi at teknologien er såpass ny, og den generelle regelen med teknologiutvikling, for sånn som jeg har forstått, det er at det er veldig sjeldent teknologien blir brukt sånn som man tror. Mm. Og som ofte så er det mye jobb som også oppstår når den teknologien skal tas i bruk da. Mm. Så det vil jeg vært, altså eksperimentere, prøve ut nye ting, og kanskje litt sånn åpne oppgaver som kan gi en form for nysgjerrighet da. Mm. Og så er det ganske interessant det du sier, sant, med de kulturskolestudentene, sant? Hva er det som oppstår, sant? Du skulle jo tro, jeg ville hatt, eller musikklæreren min er jo på en måte største frykten hvis jeg hadde vært på videregående, er jo å vise dem masse AI-verktøy, og så hadde de bare sagt, ok, da driter jeg i musikk, for det er ikke noe vits. Mm. Men det som du opplevde der var jo et større fokus på egenart egentlig, med dine elever på kulturskole. Så det er jo egentlig litt sånn interessant tankekors. Ja, det er det. Sånn som jeg også, som er egentlig også litt, kanskje en sånn helhetlig ting som vi kanskje har snakket om ganske mye, sant? At med de mulighetene som kommer med noe som kan generere veldig mye generiske ting, så blir egenarten desto viktigere, og da kan man bruke AI også som en måte å tenke på hva det vil si å på en måte være, altså hva vil den menneskelige musikeren si da? Fordi man har et annet alternativ. Det var en fin avsluttende setning. Kan sitere Andreas Røsvold på det. Tusen takk for at du kunne komme. Takk for praten. Yes, takk. Det var hyggelig. Ja.